President, i likhet med representanten Elvestuen, så var jeg skuffet over at regjeringen ikke har fått plass til klima blant sine 8 hovedsatsingsområder, og etter mitt syn så er Sundvolden-erklæringen på en måte svak på nye tiltak på klimafeltet. Og i tilleggsproposisjonen fra regjeringen så, så vi jo at man kuttet på mange viktige klimatiltak. Samtidig så har vi en regjering som har varslet økt oljeutvinningstempo, økt tempo i samferdselsutbyggingen, og man valgte å gå imot den forrige regjeringen sitt forslag om økt CO2-sats i avgiftene på tyngre biler. Og da er spørsmålet mitt til statsministeren, basert på summen av Sundvolden-erklæringen og regjeringen så langt foreslått til politikk, mener statsministeren at utslippene i Norge fortsatt vil gå ned? Eller vil de sannsynligvis gå opp? Eller kan de garantere oss at de faktisk vil gå ned? Statsminister Solberg. President, jeg mener at med de tiltakene vi har foreslått, så vil utslippene gå ned. Men jeg synes det er litt spesielt å bli kritisert av Arbeiderpartiet for at våre 8 satsingsforslag ikke inneholdt et satsingsforslag på miljø. For dette er jo da overordnet forslag som er knyttet til enkelte reformer og områder vi skal jobbe med. Miljø ligger og klima ligger som en grunnleggende tråd i hele verdigrunnlaget for denne regjeringen. Men jeg er litt forbauset over at Arbeiderpartiet har vært så høy på banen for det. Så er det fordi at det må være en grunnleggende kritikk av Arbeiderpartiets eget program. Arbeiderpartiets eget program for denne perioden satser på 5 områder. Det står i begynnelsen av programmet, og ingen av de er miljø. Da ville ikke jeg, eller klimaspørsmålet, da ville ikke jeg vært så høy og mørk som Arbeiderpartiet har vært i kritikken av Sundvolden-plattformen, når de selv ikke har prioritert klima og miljø som en av de 5 viktigste utfordringene neste periode.